Dere kom først, da. Ja. Det er bra kjørt. 4 timer og 16 minutter. Det var nesten fire. Hva var det? 4-15 minutter av året. Jo. 3 timer og 38 minutter og 49 sekunder. Mer effektivt. Ja. Det var pent, det. Men det klarer en legge på 10 minutter på meg i hvert fall. Kvarter og med pausen jeg har hatt og at jeg har fått bilen litt. Ja. Så 3.50, ja, under 4 er jeg fornøyd. Det får du til. Det går.